Hei, dette en intro til den kopernikanske vending. Den kopernikanske vending et nyttig uttrykk for å gi mening til et nyskapende grep I Immanuel Kants filosofi. Kant var faktisk selv den første som påpekte en parallell mellom sitt eget og Kopernikus sitt prosjekt. Men hva går egentlig denne parallellen ut på? Kopernikus sin vending handler om endringer fra å tenke på jorda som universets sentrum til å gi sola denne plassen. Altså det vi kaller overgangen fra et geosentrisk til et heliosentrisk syn på universet. Fra vårt perspektiv her på jorda ser det ut som at det vi som står I ro og tingene på himmelen som beveger seg. Kopernikus sin idé at disse tilsynelatende bevegelsene kanskje heller kunne forklares med at det vi som I bevegelse. Heller enn å dreie seg om forholdet mellom jorda og resten av det fysiske universet, handler Kants kopernikanske vending om forholdet mellom vår bevissthet og verden. I passasjen der han sammenligner seg med Kopernikus, sier Kant. Hittil antok man at all vår erkjennelse må rette seg etter gjenstandene. La oss for en gang skyld forsøke om vi ikke ville lykkes bedre med metafysikkens oppgaver hvis vi antar at gjenstandene må rette seg etter vår erkjennelse. Vendingen som beskrives her går fra antakelsen om at det verden som gir tankene våre form, til antakelsen om at det vår bevissthet som gir form til verden slik vi opplever den. Hvorfor tenkte Kant at en slik vending I filosofien var nødvendig? Den enkleste måten å forstå dette på går via David Humes empiristiske filosofi. For å fortsette sammenligninga med Kopernikus kan vi tenke oss Hume som en forkjemper for en slags kunnskapsteoretisk geosentrisme. Det vil si at Hume tenkte seg at bevisstheten I første omgang passiv I møte med verden. Vi I ro, mens verden utenfor står for aktiviteten som gir opphav til våre erfaringer. Kants største problem med dette var at det ser ut til å undergrave muligheten for ekte vitenskapelig kunnskap. Empirismens hovedidé at sansning den eneste kilden til kunnskap om verden. Hume førte denne tanken til sin ytterste konsekvens, og konkluderte med at mange av tingene vi tror vi kan vite sikkert, egentlig befinner seg utenfor kunnskapens område. En av disse tingene kausalitet, altså sammenhengen mellom årsak og virkning. Når vi ser at en biljardkule begynner å trille etter å ha blitt truffet av en annen biljardkule, tenker vi at det åpenbart at trillinga begynner nettopp på grunn av sammenstøtet mellom kulene. Humes innvending var at dette på grunn av ikke kan observeres med sansen. Det eneste vi direkte observerer at ulike hendelser inntreffer på ulike tidspunkt. At det en nødvendig sammenheng mellom hendelsene ikke noe vi faktisk kan se, og for Hume dermed heller ikke noe vi kan vite sikkert. For Kant var dette en uholdbar konklusjon. Hvis vi ikke kan ha sikker viten om årsakssammenhenger, står hele naturvitenskapen på usikker grunn. Store deler av naturvitenskapen dreier seg jo nettopp om å finne og forklare de bakenforliggende årsakene til ulike fenomener. En konsekvens av Humes empirisme altså at slike forklaringer aldri kan være basert på mer enn usikre antakelser. Kant ville ikke engang diskutere dette på Humes sine premisser. For han var det åpenbart at kunnskap om årsakssammenhenger var mulig, og han pekte på nettopp naturvitenskapens suksess som et godt bevis på dette. Slik starta Kants prosjekt med en endring I hva slags spørsmål som stilles. Det vil si, spørsmålet for Kant var ikke sikker viten mulig, men heller hvordan sikker viten mulig for oss. Han tar altså muligheten for sikker viten for gitt, og konsentrerer seg om å avklare betingelsene som gjør det mulig. Kants kopernikanske vending innebærer å finne disse betingelsene I bevissthetens egne bidrag til hvordan verden erfares. For å forstå mer av dette, må vi se på Kants begrepet om anskuelsesformer og forstandskategorier. Begge disse bidrar til å forklare hvordan bevisstheten selv former sine erfaringer av verden. Anskuelsesformen har å gjøre med måten verden gitt oss på I våre erfaringer. Mens forstandskategorien viser til det vi på et generelt plan I stand til å tenke om verden. For Kant kausalitet en av 12 forstandskategorier, sammen med blant annet enhet, flerhet, mulighet og realitet. Poenget til Kant at all forståelse nødvendigvis går gjennom noen av disse 12 kategoriene. I eksempelet med biljardkulen vil Kant si at det kausalitetskategorien som gjør det mulig for meg å se at den første kula forårsaker bevegelse I den andre. Men det også flere forstandskategorier involvert her.
Blant annet er det enhetskategorien som lar meg se hver av kulene som ei kule, altså en enhetlig gjenstand. Og flerhetskategorien som gjør meg i stand til å se at det er to slike kuler. Med forstandskategorien har vi altså de generelle strukturene for hvordan vi kan tenke om verden. Men hva kan vi si om måten verden gis oss på? Kant hevder at det er to anskuelsesformer, tid og rom. Uansett hvor mye variasjon det ellers er i våre erfaringer av verden, slipper vi ikke unna at de er ordnet i tid og rom. Biljardkulers bevegelse, for eksempel, må nødvendigvis finne sted i både tid og rom. Hvis ikke kunne vi ikke snakke om bevegelse her i det hele tatt. Selv om det nok er få som vil være uenige i akkurat dette, er tanken om anskuelsesformene allikevel blant de mest kontroversielle i Kants teori. For, mens det vanlige er å se på tid og rom som fundamentale dimensjoner ved det fysiske universet, er anskuelsesformen for Kant en del av det subjektet selv bringer til sine erfaringer. Sagt på en annen måte er hverken tid og rom eller forstandskategorien egenskaper som vi oppdager i verden. De er strukturer som fullt og helt tilhører måten vi erfarer verden på. På grunn av dette er det mange som forestiller seg forstandskategorien og anskuelsesformen som et par briller vi ser verden gjennom. For at denne sammenligningen skal være passende, må vi i så fall tenke på det som et par briller det er umulig å ta av seg, og som ville vært fullstendig blinde og tankeløse uten. Men hva skjer egentlig med verden utenfor brillene i Kants modell? Gjenstår det egentlig noen ytre virkelighet å snakke om hvis både tid, rom og alt det er mulig å tenke om verden har sitt utspring i oss? Kant selv skilte mellom det han kalte tingen i seg selv, og ting slik de framstår for oss. Han mente at vi er nødt til å forutsette at det er noe slikt som tingen i seg selv, og at den på en eller annen måte ligger til grunn for våre erfaringer. Samtidig insisterte han på at vår kunnskap aldri kan strekke seg lenger enn til verden slik den framstår for oss, altså verden sett i lys av anskuelsesformen og forstandskategorien. Dette er tross alt betingelsen for at kunnskap i det hele tatt er mulig, så det sier kanskje seg selv at tingen uavhengig av disse betingelsene er utenfor det vi kan vite. Skillet mellom framtredelse og ting i seg selv er en naturlig konsekvens av Kants kopernikanske vending, og noe av det mest omdiskuterte ved hans teori. En hel generasjon store tyske filosofer i perioden etter Kant forsøkte å løse dette og andre problemer de fant i hans system. Engelskspråklig filosofi markerte seg på begynnelsen av 1900-tallet som et fullstendig brudd med Kant, og en slags tilbakevending til Hume. I nyere hjerneforskning er det oppdaget en form for underliggende aktivitet i hjernen, som kanskje har som funksjon å strukturere erfaringene våre, og som noen derfor mener betyr at vi har en såkalt kantiansk hjerne. Akkurat dette kan nok diskuteres, men det er liten tvil om at Kants kopernikanske vending har hatt stor innvirkning på utviklingen av den vestlige filosofitradisjonen. Takk for oppmerksomheten.